Jeg heter Martin Eggen, og jeg jobber i Norsk Ornitologisk Forening. Jeg har kikket på fugl i 30 år, og her jeg bor i Lofoten, så finner vi noen av de viktigste leveområdene for fugler og naturmangfold i hele Norge. Og våtmarka er spesielt rik på fugler. Flere av områdene er definert som IBA-områder, det vil si at de er globalt viktige fugleområder. Her er det særlig horndykker som er av stor global betydning, samtidig som vi har også en rekke andre truede arter som storspove, vipe og hettemåke. Tilsammen så utgjør de her områdene et helt nettverk av spisskammers og hekkemuligheter for de fugleartene. De områdene er ganske små sammenlignet med all arealbruk mennesker har her i Lofoten. Nå tar vi vare på akkurat de her innsjøene og akkurat de dammene, så tar man faktisk vare på de her bestandene til ettertid. Heldigvis har vi fått vernet noen av de områdene her. Men det er også veldig mange områder som ikke er vernet, som er planlagt utbygd. Og som er under konstant press fra veiutbygging, flyplass, planer, boligbygging, industritomter. Dette er naturverdier som alle kan ta del i. Så det som er viktig er at vi tar vare på disse områdene for neste generasjon fugl og mennesker.